En. To. Kjør! Da kan vi ha gåret med dagens ponyløp. Vi har en sånn Shanti som har to runder til mål. En sånn Shanti der, to Victor G som er den som er nærmest. Så har vi Mynti Tomtebo Fredrik. Der bak Fennefoss Ylving. Her er fortsatt Sanchanti rundt den første svingen foran Victor G. Mynti Tomtebo Fredrik. Så følger... Så har det vært galopp for nummer 5, Fennefoss Ylving. Vi har deretter 6 Massetti. 6 Massetti som bak seg har 7 Bjørkstad Eddis og 8 Isilon Alasse. Nummer 1, Sanchanti. Victor G. Så er det Tomtebo Fredrik. Deretter 3 Mynti. Fortsatt med Fredrik Lyssan i en Sanchanti. Godtgående 2 Victor G. prøver å nærme seg. Så finner vi Tomtebo Fredrik Mynti der bak. Så har vi 7. Vi har 6 Massetti Bjørkstad Eddi og 8 Isilon Alasse. Der bak finner vi 5 Fennefoss Ylving. Vi kommer her med en Sanchanti. En Sanchanti som fører. En Sanchanti som har nærmet seg 2 Victor G. Vi har Tomtebo Fredrik, deretter 3 Mynti. Samlet bak der med Massetti Bjørkstad Eddi 8 Isilon Alasse. Så det er en god bit ned til Fennefoss Ylving. Det de kommer opp nå og passerer, så har vi en Sanchanti nærmer seg, gjør 2 Victor G. Bra fart lenger bak, også 4 Tomtebo Fredrik. Så holder de følge der bak nummer 3 Mynti, Massetti, Bjørkstad Eddi og Isilon Alasse. I det vi har en runde igjen nå med nummer 1 Sanchanti. En Sanchanti som har... En runde til mål, fylt av 2 Victor G, som er kommet opp bak. Så den biten her til 4 Tomtebo Fredrik. Der bak så galopperer 8 Isilon Alasse. Godtgående er nummer 7 Bjørkstedi, 6 Massetti. 8 Isilon Alasse trøbler, legger seg fort til igjen. Men har tapt dyrbar meter. Etter hvert ut på den siste siden med nummer 1, Sanchanti. En Sanchanti foran 2, Victor G4, Tomtebo Fredrik gjør det bra. Der bak så har vi 7, Bjørkstad Eddi, 6, Massetti. 10 om side så galopperer en Sanchanti, da er det 2 Victor G. 2 Victor G overtar fra en Sanchanti. Så 4 Tomtebo Fredrik bak fra 0,7 Bjørkstedi 6 Massetti. Kommer her nå straks inn på den siste svingen nå med nummer 2 Victor G. 2 Victor G foran nummer 1 Sanchanti galopp var det 4 Tomtebo Fredrik. Så er det bra fart både Massetti og Bjørkstedi. Innvendig Bjørkstad Eddi på utsiden 6 Massetti er de to med størst fart i øyeblikket. Henter meter nå på ledende 2 Victor G. 6 Massetti. 6 Massetti er den som gjør det aller best. Andreas Vassberg er den som har størst fart nå ved utgangen av den siste svingen. Så retter vi ut i oppløpet. 2 Victor G får på siden av seg 6 Massetti. 6 Massetti oppe vel på siden av nummer 2 Victor G. 2 Victor G overlatt til 6 Massetti nå som har koblet grepet her den siste biten, så er det 6 Massetti. 6 Massetti går under her for Andreas Vassberg, dagens ponyløp, der fyllingen flis og mur sitt ponyløp. Nummer 6 Massetti.
Hvem skal bli vinneren av dagens ponyløp? Fyllingen Flis og Myrseth ponyløp. Velkommen til sammen i plass. Det var 6 Massetti. Andreas Vassberg.